Her er jo en oppgave som tidligere ble gitt som eksamensoppgave ved Universitetet i Oslo, men nå har vi en som øvingsoppgave. Og her står det at vi skal vise at for alle hele tall n større enn eller lik 2, så vil den summen her bli lik det uttrykket her, altså den binomialkoeffisienten. Og hvis du lurer på hvorfor det her passer inn i et kapittel om kombinatorikk, så er det rett og slett fordi at vi bruker binomialkoeffisienter, som er veldig ofte brukt i kombinatorikk. Så jeg tenker vi prøver å følge den her ved induksjon. Det tror jeg skal la seg gjøre. Så hvis vi bare kaller hele det her for påstand for verdien n, så kan vi jo starte med det første steget, som er å teste grunntilfellet. Og i det tilfellet her så har vi grunntilfellet n lik 2, fordi det er jo den første verdien som er gyldig. Så vi tester for n lik 2. Da får vi p for 2, så vi får summen fra 2 og opp til 2 for k velg 2. Og det blir jo da bare at vi setter inn k lik 2 her, så det blir jo 2 velg 2 som er lik 1. Og vi skal da vise at det her blir lik det der, bare for n lik 2. Så det vi kan gjøre er jo å skrive 1 som binomialkoeffisienten 3 velg 3. Og det vil jo være akkurat det samme som 2 pluss 1 velg 3. Og hvis vi nå ser på at vi har n lik 2, så vil jo det bli n pluss 1 velg 3. Så det har blitt lik det her. Så det var det vi ønsket å vise i første omgang. Da har vi testet at det holder for grunntilfelle. Da kan vi antar at P holder for en viss, nå er jo K og N allerede brukt, så vi kan for eksempel ta Q. Og det blir da påstand for Q, og det er jo bare da å skrive akkurat den samme påstand, men i stedet for N så bruker vi Q. Og det er greit å skrive det opp, bare sånn at du vet nøyaktig hva du kan bruke når vi starter med induksjonssteget. Og det er eneste grunn til at jeg skriver det opp hver eneste gang. K velg 2 blir da lik Q pluss 1 velg 3. Så det er da den antakelsen vi kan bruke i induksjonssteget. Og ved induksjonssteget så ønsker vi å vise. Vis at dersom P holder for Q, så må P også holde for Q pluss 1. Så hvordan vil P for Q pluss 1 se ut? Det vil jo være summen fra K er lik 2 og opp til Q pluss 1. Bare bytte ut N med Q pluss 1 i den opprinnelige påstanden. K velg 2. Og det skal da bli lik n pluss 1, som da blir q pluss 1 pluss 1, som blir q pluss 2, velg 3. Så det er det vi ønsker å vise. Og samme som vi har gjort hittil, så tenker jeg vi starter med å bare skrive ut den summen her, og bryte opp den, og så bruke litt algebra for å finne ut at det blir lik det her, forhåpentligvis. Så hvis vi starter på den summen, k lik 2, opp til q pluss 1, for k velg 2, så blir jo det det samme som summen fra k lik 2 og opp til q for k velg 2, pluss, så setter vi bare inn q pluss 1 for k her, q pluss 1, velg 2. Så da har vi bare brytt opp den summen, sånn at den, i stedet for å gå helt opp til q pluss 1, så går den først opp til q, og så tar vi det siste leddet som et eget ledd her. Så husk at det her, det er det der som er målet. Men det vi kan bruke, det er jo den antakelsen her. Og den sier at den summen her, som vi også har her, kan skrives som bare den binomialkoeffisienten der. Så la oss gjøre det. Det var da q pluss 1 velg 3. Vet du det? Jo. Og så legger vi på den her, q pluss 1 velg 2. Og
Her så skal vi bruke en veldig standard regneregel for binomialkoeffisienter. Nå har jeg ikke ført noe bevis for den tidligere. Jeg har ført det på egen hånd, men jeg har ikke laget noe video av det. Så i den videoen her så skal vi egentlig bare bruke resultatet. Men det jeg vil oppfordre deg til å gjøre, er at når jeg skriver opp den regneregelen her nå, så oppfordrer jeg deg til å prøve å bevise den på egen hånd. Og hvis du ikke får det til, og fremdeles er nysgjerrig på å se beviset, så kan du jo for all del bare si fra, så kan jeg lage en video på det. Og det den identiteten forteller oss, det er at ok, nå skal jeg bruke opp N og K igjen, bare fordi det er de mest brukte bokstavene når det gjelder binomialkoeffisienter. Den forteller oss at N velg K pluss 1 pluss N velg K. Det er akkurat det samme som N pluss 1. N pluss 1 velg K pluss 1. Så det er den regelen vi kan bruke her. Og hvis vi da setter inn, N lik Q pluss 1 og K lik 2, så kan vi bruke det her. Det vi får da er jo at det her er N, og det her er K pluss 1. Det her er N, og det her er K. Så da får vi at det her kan skrives som N pluss 1, som da blir Q pluss 1 pluss 1, som er Q pluss 2. Og så får vi K pluss 1, som blir 2 pluss 1, som blir 3. Og det var faktisk nøyaktig det vi ønsket å vise. Da hadde vi vist at den summen her blir lik den binomialkoeffisienten der. Da setter vi en liten boks der. Så da håper jeg det var et tilfredsstillende løsningsforslag. Merk at når vi initielt tok opp vist at det holder for N lik 2, så har vi jo nå ved hjelp av induksjonssteget vist at det gjelder også for det neste heltallet, og så det neste heltallet, og så videre, ut i det uendelige. Så vi har bevist at det holder for alle hele tall n som er større enn eller lik 2.